네, 과해 유법은 늦어요. 야, 그지 예변. 몰라, 몰라. 야, 이 테스트부터 보내주면 돼. 네, 우습니다. 네, 봤습니다. 네, 2016, na caída, meu chefe. Mãe! Já! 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 Kan du finne ut? Er det skiføre? Ja, bra skiføre igjen. Ja. Ja, her er det jo... Har de noe snø til ut på sommeren? Ja, Terje, hvor er vi her nå? Det er da noe sånn raritet bakom oss. Nå er vi ved bommen. Ja. Vi er ved enden. Ja. 16. mai 2016. Og du, verden, hvor langt det var å gå. Ja. Til bilen. Ja, ja. Vi skal lure oss opp med bilen da. Jo, men vi har jo hatt to stopper da. Ja da. Lenge, og gått 6 kilometer. Ja, vi har vært med det da. Ja. Og nei, cashinga, det tar på det. Og nå har vi holdt på i 4-5 timer. Ja, takk. Ja. Ja, men så, det er bare å fortsette. Vi må bare gå på. Vi skulle ha vært bort på den. Jaha. Jaha. Men den er første gangen at vi tar en sånn til. Og så var det Blautmyr igjen. Nei, i dag har vi blitt mer bort enn annen. Nei. Så høyt som jeg, så ser vi ikke noen ting. Ja. Da får vi litt av Stjørdal og Skatval. Når du ser der hanggliderne, hadde du kunnet tenkt deg å hoppe ut? Ser du noe? Nei, men vi så når vi kom. Nei, jeg kunne aldri i verden hatt orsak prøvd.
Men rart at det ikke noen sånn kafé eller noe sånn for folk som ser og går. Nei, det var det. Ja, her ser du pølsa til hengvalderen. Men så mistet du meg rett. Ja. Nå har vi kommet mye nærmere Frosta. Ja. Nå kan du tæle av muskene. Ja, og julerosa.